Tak, Erik Larsen, fordi du ville komme og have en samtale med mig om organisationen som terapeut her i Villa Sult. Vi er i Oslo, og det er jo fantastisk sommervarmt, må man sige, her nordpå. Og så kommer du for, jeg vil gerne præsentere dig lidt og høre lidt mere om dig og snakke om organisationen som terapeut, ikke mindst. Og hvordan ser du miljøterapien lige nu og fremover? Mm. Det er på tide at have en samtale med dig om miljøterapi. Du er professor emeritus. Du har været ansat som professor ved Høgskolen i Søre Trøndelag. Ja. Og du er professor i børn og unges opvækstvilkår. Mm. Og specialist i klinisk psykologi. Du har været i gang i over 40 år, så vidt jeg kan se. Der er en meget kendt bog, du har skrevet i 1975, 75, som hedder Fra afvig til ansvar. Og den har stået sådan helt centralt, til du i 2004 skriver første udgave af denne her bog, Miljøterapi med børn og unge, organisation som terapeut. Og det kunne den også have heddet som hovedoverskrift. Men nu kender vi den som det, og der er lige kommet tredje udgave, og den skal vi vende tilbage til. Men i de 40 år, der har du været leder og vejleder og supervisor, hvad man nu kalder det i de lande, hvor du har været rundt i, omkring miljøterapi. Du har undervist i miljøterapi, du har uddannet rigtig mange miljøterapeuter i hele Skandinavien. Du har beskrevet og skrevet om miljøterapi, og så lavede du et skandinavisk institut for ressourceudvikling i start 80'erne. Først sammen med nogle andre nordmænd og nogle svensker, og så nogle år efter kom der også nogle danskere med på det. Mm. Og som sådan blev I sådan en samlende gruppe og formidlende gruppe af miljøterapi i hele Skandinavien. Mm. Og du har været omkring alle store behandlingssteder, jeg kender i Danmark, og alle mennesker i Danmark, som arbejder med miljøterapi i hvert fald, kender dig. Nu står der bag på din bog her, og det er det, som jeg siger, det er så beskedent og ydmygt. Jeg ved ikke, hvad beskeden hedder på norsk, men beskeden. Det hedder beskeden. Det har vi snakket om før, at norsk er bare sådan en lille dansk med en lille smule langsomt i virkeligheden. Men der står, Erik Larsen er psykologspecialist. Ikke mere. Han har været professor i barn og unges opvækstmiljø og er en næster inden for miljøterapi. Og en næster, det kalder vi dig. Og i går på mentaliseringskonferencen her i Oslo, der henviste Finn også til dig som næster inden for miljøterapi. Så jeg har været i den Gyldendal Store Danske for at læse om næster. Og næster er navnet på en konge fra Pylos, i Pylos, tror jeg det var, som Homer har skrevet om Iliaden, den græske mytologi. Og Homer skildrer næster som den ældste og klogeste af de konger, som var med i belejringen af Troja. Og han var meget agtet af de øvrige konger. Mm. Og det har så medført, at vi har fået sådan et en betegnelse for den ældste og den, vi anser for at være den klogeste menneske i en forsamling. Så det er jo ikke helt uden grund, at du er blevet næster i miljøterapi, og det var jo godt, eller bliver kaldt det, og det er jo godt, at det dog kom med på bagsiden af bogen. Men det med næstord på bagsiden af boken, det er det forlaget, som har lagt til. Du har rätt i at jeg har formulert alt det andre, ja. Men akkurat næstordbetegnelsen har forlaget lagt til, men når jeg hører dig nu, så er jeg veldig glad for, at de lagde det til. Det var rigtig godt, de lagde det til, og det var meget velfortjent, de lagde det til. Men sidder jo og tænker, nu har jeg jo beskæftiget mig lidt og googlet rundt med dig, og kender dig jo faktisk også godt, og det er jo i hvert fald ikke første gang, vi mødes. Hvordan kom du egentlig i gang med organisation og miljøterapi? Det er en lidt underlig historie, fordi
Jeg hadde knapt hørt om miljøterapi da jeg hadde begynt å studere psykologi. Så i løpet av første avdeling så var jeg engasjert i sosialpsykologi. Jeg synes det var mange spennende problemstillinger. Men da jeg skulle over i annen avdeling så fant jeg ut at det var lite sosialpsykologi ved Universitetet i Oslo. Og da hadde Universitetet i Bergen akkurat startet en utdannelse for kliniske annenavdelingsstudenter. Men de hadde ikke nok studenter selv. Så de hentet 10 studenter fra Universitetet i Oslo til Universitetet i Bergen. Og da hadde vi 3 amerikanske gjesteprofessorer. Og en av de, Lester Libo, han underviste i miljøterapi. Så den første boken jeg leste i miljøterapi, den het Ego and Miljø. Og kom i 1932, altså 1962. Og jeg skrevet av Cummings and Cummings. Det var en fantastisk spennende bok at lese, altså. Mm. Fordi de beskriver jo hvordan miljøet påvirker psykologisk utvikling. Men på grunn av at det ikke var mulig å ta studenter ved annenavdelingsopplegget i Bergen, i børn- og ungdomspsykiatri, eller klinisk børn- og ungdomspsykologi, så måtte jeg ha 3 måneder ved Statens senter for barn- og ungdomspsykiatri i Oslo. Okay. Og der kom vi i gang med miljøterapi. Og jeg hadde en veldig klok veileder, Barbro Selnes, som jeg også skrev den avviktige ansvar sammen med. Ja. Og det var starten på det hele. Barbro Selnes og jeg, vi hadde en utdannelse for miljøterapeutene i miljøterapi. 6 ganger. Og det ble 6 kapitler i den avviktige ansvar. Og da var jeg samtidig lektor på sosialskolen i Oslo. Så jeg hadde en sånn blandet praksis. Og da vi hadde gjort det manuskriptet ferdig, så gikk vi til det gamle universitetsforlaget med det. Og de sa, dessverre, vi kommer ikke til å publisere det manuskriptet, fordi miljøterapi er på vei ut. Vi kommer ikke lenger til å ha institusjoner i Norge. Og så argumenterte de med selvfølgelig at familieterapi var på vei inn. Og så var det noen svensker som reiste rundt og snakket om hemma hos. Så institusjonsarbeid, det var sånn sett passé. Så den boken ble ikke publisert på det gamle universitetsforlaget. Men så hadde det seg sånn at siden jeg var lektor på sosialskolen, så støttet jeg borti en annen forlagsmann. Og så fortalte jeg denne triste historien. Og så sa han, ja, men jeg skal se på manuskriptet. Jeg sa han, han var forlagsredaktør i det gamle forlaget som het Tanum Nordli, som så ble Tano, og som så ble det nye universitetsforlaget. Og så så han på manuskriptet, og så ringte han meg, og så sa han, jeg har kjøpt det manuskriptet, sa han. Men bare 2/3 av det. Og da spør jo jeg i min naivitet, hvilke kapitler har du ikke kjøpt? Og så sier han, jo, jeg har kjøpt alle kapitlene, men jeg har strøket gjentagelsene for 3. gang. For jeg tror leseren skjønner dette 2 ganger. Så det var starten på det hele. Det startet faktisk universitetet i Bergen. Og så på Statens senter for barn- og ungdomspsykiatri. Og så underviste jeg i det på sosialskolen i Oslo. Ja. Så det var starten? Det var starten, ja. Og så endte det alligevel med, at det blev ved med at være institutioner. Ja. Både i Norge og alle andre steder. Du kan jo faktisk også sige noget, ikke kun om din egen historie, men også miljøterapiens historie generelt. Ja. Kan du ikke dele det med mig? Jo, ja? Gerne. Altså, da jeg gikk i veiledning hos Barbro Selnes, så måtte jeg jo, eller supervisjon som heter på dansk, så måtte jeg lese meg opp på klassikerne. Altså Bruno Bettelheim, Riddle and Wineman, alle de som hadde stelt med miljøterapi før krigen, og like etter krigen, hvor jo mange flyktet fra Europa til USA, og startet institusjoner der. Blant annet Bruno Bettelheim med The Arthur Jennings School i Chicago.
Så jeg, det var jo en miljøterapeutisk litteratur. Og i begynnelsen av 30-årene, altså 60-årene, så var det jo en veldig sterk mentalhygienisk bølge i Skandinavien. Mm. Og da ble det etablert en god del institusjoner. En av de eldste i Danmark var jo Nebs Møllegård. Mm. I Sverige så drev jo Gustav Jonsson og etablerte barnebyen Skå. Og i Norge var det mange institusjoner med start rundt, rundt Nick Walls institutt. Mm. Og da jeg traff disse skandinavene, så hadde vi jo en felles interesse, nemlig miljøterapi. Og det var Mats Marnell fra Sverige og Jørgen Sten Christensen og Hans Kornrup, som dessverre er død, ja. Fra Danmark. Ja. Så vi fikk jo et felles faglig fellesskap rundt miljøterapi og organisering ja. Av terapeutisk arbeid. Ja, ja. Den nye udgave af din bog, er en af dine bøger, men den her grundbog, for den fortæller jo for det første, at du har ikke nogen tilbagelænet pensionisttilværelse kørende, for den er simpelthen altså super aktuel. Altså, du har skrevet nyt, helt nyt om tilknytning, tillid, hvad blev det sidste af de der? Det var sådan en god vending. Tryghed, ja. Tilknytning, tillid og tryghed har du skrevet til helt nyt om. Og du har skrevet nyt om organisationens kultur som fremmende eller hæmmende for at kunne lave miljøterapi. Men bogen igennem har du skrevet den igennem. Mm. Og laver mange henvisninger og nye henvisninger til helt super aktuelt. Så det er en fornøjelse at være nødt til at læse bogen endnu en gang, helt forfra, for at få det hele med. Så tak for en ny udgave, og for at du ikke er lænet tilbage, men frem og skriver. Og jeg ved jo også, at du tager rundt. Altså, du arbejder jo lidt. Også ude sådan, i verden. Og jeg tror, sidst jeg snakkede med dig, der skulle du også en tur til Estland og... Så det rører jo på sig, det slutter vi af med at snakke om. Jeg tænker, at det, vi er jo ikke færdige om at snakke om, heller om organisationen som terapeut. Og det springer jeg lidt over til at snakke om nu. Fordi vi i hvert fald i Danmark indimellem kommer til at fortabe os lidt i forskellige terapeutiske tilgange. Mm. Og selve de terapeutiske værktøjer. Og... jeg har jo selv, som du, været i gang som praktiker mest i jeg kan måske godt sige over 30 år, uden at sige for meget. Og jeg ved jo som nogen og som leder, hvor meget der er brug for at være om organisationen. At den skaber ikke sig selv. Og jeg har jo nogle... En af grundene til at tale meget med dig i det hele taget samtale med dig her også er, at jeg tænker som familien er fundamentet for barnets mod til at udforske verden. Selve familielivet, kulturen i familien. Sådan er vi også, bliver vi nødt til at arbejde med organisationen, at organisere det hjem, som de her børn og unge skal bo i. Så de har en mulighed for at udfolde sig på en eller anden vis. Ikke? Og det beskriver du jo rigtig meget i, og det er jo, tænker jeg, udtrykket organisationen som terapeut. Det dækker. Men det kan jo samtidig også godt være et stort begreb. Altså den der sådan struktur som begreb. Og noget af det, som jeg håber, du vil sige noget gentag fra din bog og sige noget gentag fra mange gange, hvor du har undervist i det, er det der sådan svære begreb, at strukturen og organiseringen af organisationen, institutionen og relationerne, som er i det, er i virkeligheden to sider af samme sag. Ja. Vil du gentage, hvad du har at sige om det? Det vil jeg gerne. For, altså, selve titlen organisationen som terapeut, for å starte med det,
Den kom til fordi da den gamle boken, altså fra avvik til ansvar, sånn som det hadde levet i 40 år, og solgt godt, så ringte det nye universitetsforlaget meg, som altså var det gamle Tanum Nordli og Tano-forlaget. Og så sa de, kunne du tenke deg å skrive en ny bok om miljøterapi? Da var jo jeg litt sånn på vei til å bli pensjonist. Så jeg sa, nei, det tror jeg ikke. Men jeg hadde en veldig hyggelig og dyktig forlagsredaktør, og så sa han, kan du ikke tenke litt på det? Og så tenkte jeg litt på det, og så tenkte jeg, jo, jeg har jo et manuskript et eller annet sted i hodet som heter Organisasjonen som terapeut. Og jeg hadde med meg mange gode erfaringer fra Larkollen ungdomspsykiatriske behandlingshjem. Jeg har vært psykolog i 2 perioder. Med veldig dyktig ledelse. Og de var veldig opptatt av å organisere terapeutisk arbeid. Både for ungdommene som var der, men også for personalet. Så jeg tenkte, jeg har jo mange av de erfaringene med, altså. Så jeg lavet et manuskript som het Organisasjonen som terapeut. Og så kom jeg til det nye universitetsforlaget med det, og de takket for det og var mer velvillig denne gangen sist jeg var i kontakt med universitetsforlaget, som var det gamle. Og så sendte de selvfølgelig manuskriptet ut til konsulenter. Og så sier konsulentene, boken kan ikke hete miljø, kan ikke hete organisasjonen som terapeut. For det bare mennesker som kan være terapeuter, ikke organisasjoner. Så måtte jeg gå en runde til da, og så sa jeg, men hvis dere tenker dere den første mor-barn-relasjonen, den må organiseres i rom og tid, slik at den relasjonen er utviklingsstøttende. Hvis den relasjonen ikke organiseres i rom og tid, så den blir utviklingsstøttende, så kaller vi det for et trauma eller et overgrep, eller hva vi nå kaller det for noen ting. Og det forstod de. Men de er jo ikke terapi, sa de. Så jeg, nå har jeg, altså, jeg har jobbet mange år som individuell psykoterapeut. Og grensen mellom terapirommet og venteværelse, det er døren. Så det er en organisering av rommet. Og så er det et snakk om hvor lenge skal en terapisesjon vare, hvor lenge skal en terapi være i det hele tatt. Skal det være en korttidsterapi eller en langtidsterapi? Så sa de ok. Men så forhandlet vi da at den skulle hete Miljøterapi med barn og unge, og med undertitelen Organisasjonen som terapeut. Og jeg synes det er et veldig viktig perspektiv, altså, fordi at alt utviklings- og forandringsarbeid må jo organiseres. Altså alle relasjoner er jo organisert i rom og tid. Og da får jeg dette spørsmålet opp, ja, hva med relasjon? Når du sier at alle relasjoner må være organisert i rom og tid. Og så har jeg opplevet at det er en veldig falsk motsetning ute og går. For mange sier, er dette struktur eller er det relasjon? For meg er det 2 sider av samme sak. Og da jeg leste Bruno Bettelheim i sin tid, han skrev en bok som heter Love is not enough, allerede i 1950, altså 1950. Den er dessverre ikke så aktuell lenger, men innholdet er veldig aktuelt, altså. Bettelheim sier, dårlig integrerte barn, altså, som jeg har jobbet med, de må få sjansen til å realitetsteste en relasjonsstrukturelle side, innen de kan ta til seg innholdet. Og da ser man på alle de fosterhjemsplasseringer eller pleiehjemsplasseringer som er gjort, altså, i Skandinavien, hvor disse børna har kommet i en pleiefamilie, og så får de i nærhet, og så blir de helt gale eller tossede, og så kommer de på institusjonen. Tenker, hvorfor ikke ha dem på institusjon først? Så de lærer seg en indre arbeidsmodell, sånn at de kan flytte i et fosterhjem i en pleiefamilie. Og da har jo jeg tenkt da, at det har vært meget fokus på metode. Men i min verden er det sånn at organisering er overordnet metode. Og noe av det viktigste er jo selve kulturen. Den skal være utviklingsstøttende. Og det er jo et perspektiv vi har meget fra Danmark, blant annet fra Torben Heidskov, som har skrevet meget om det.
Jeg synes det er et veldig spennende perspektiv, fordi hvis du ikke har en kultur som er støttende, så kan du ha alle terapeutiske metoder i verden. Altså. Det hjelper ingenting. Men det der med grenser og struktur, det har jo lett for å bli tolket som undertrykkende. Ja, precis. Og man blir for rigid. Så det du taler om her, det er jo, at der har været noget kritik af organisationen som støttende, som har gået på, om det blev for rigidt for de unge og børn og unge at leve i. Jeg møder både den kritik, og så møder jeg faktisk også nogle børn og unge, der er noget i det med organiseringen, som jeg er fuldstændig enig med dig i, og har erfaring for, altså, det bliver man nødt til at organisere. Og så er der det forhold, at der er nogle børn og unge, som også synes, det er meget vanskeligt at leve i det. Og det giver, vi får meget modstand, vi får meget, meget sådan pres og vrede unge. Og så får vi nogle unge, som kommer til at overtilpasse sig på den anden side. Så hvordan går man i det der felt? Altså, jeg tænker jo rundt det, Liselotte, at spørgsmålet er jo dybest set, hvem er disse barna? Hvem er disse børnene? Mm. Og min erfaring er, at miljøterapi er godt egnet for det jeg kalder for uintegrerte børn, men de blir jo etter hvert som de ikke får noe hjelp, blir dårlig integrerte børn. Og det er jo børn som svinger mellom et genetisk program som sier du skal skape deg en god nok tilknytning. Yeah. Og børn som når de får en tilknytning blir livredde eller bange, fordi nå er en ny tilknytning på gang. Det kan bety nye overgrep, det kan bety ny avvisning, og så avviser de i stedet for å fortsette tilknytningen. Og da tenker jeg, da må du ha en tydelig struktur for å skape en mulighet for tilknytning. For det som er et moment, og som er lite løftet frem, det er at struktur, både i familier og i institusjoner, er en forutsetning for tilknytning. Altså barn som kommer fra familie med en veldig utydelig struktur, de får også en traumatisert tilknytning. Altså. Så jeg pleier, når noen sier til meg, ja, men du er veldig firkantet, og det vil jeg jo ikke ha sittende på meg. Så sier jeg, nei, jeg er ikke firkantet, jeg er veldig tydelig. Fordi at den tydeligheten er en forutsetning for at disse barna skal få en tilknytning. Og det er klart at jeg har, i alle de årene jeg har jobbet som kliniker, har møtt flere barn som har hatt for lite struktur. Yeah. Enn barn som har hatt for meget struktur eller for mye struktur. Yeah. Så selve strukturen er jo en måte å organisere tilværelsen på, som muliggjør en tilknytning. Yeah. Og så skriver du så også riktig mye om den andre organisering, som er i ledelsen og organiseringen omkring miljøterapeuterne, som er den anden side af organiseringen. Og i virkeligheden viser, at der er det et stort arbejde at tilrettelægge, altså hele den grundlæggende tilrettelæggelse for, som kan muliggøre relationsarbejde, er i virkeligheden jo præcis der står meget i den her meget lille bog, ikke? Det er et stort arbejde. Det er et stort arbejde, og det er et rigtig vigtigt arbejde. Ja, og det du sier om ledelse er jo avgjørende, fordi disse barn som jeg nå snakker om, altså de som pendler mellom lengselen efter kontakt og tilknytning og angsten for kontakt og tilknytning, de skaper jo mye forvirring rundt seg, altså. Ja. Så jeg bruker ikke betegnelsen barn med atferdsvansker, jeg bruker betegnelsen barn med relasjonsforstyrrelser eller samspillsforstyrrelser. Ja. For det er ikke adferden som er problemet, det er samspillet, interaksjonen. Og da tenker jeg jo, da må det være en oppgave som alle miljøterapeutene forstår og arbeider på. Hvis de arbeider på ulike oppgaver, så forvirrer det barna. Ja. Så en ledelsesoppgave er jo å se til at det finnes en oppgave, og at miljøterapeutene arbeider på den. Ja. Det andre er at det må være et felles fagsyn. Ja, en
fælles, altså en klar, tydeliggjort hovedopgave, ja, og et fælles fagsyn. Ja. Som ledelsen er ansvarlig for, ja, at det arbejdes efter. Ja. Hvis ikke, så hvis alle holder på med sitt, så skaper de ytterligere forvirring for disse, ja, børn, altså, disse barna. Ja, præcis. I forhold til det nye, du har skrevet til omkring tilknytning, der taler du også om organisationen i sig selv med dens rytmer og faste kulturer og tydelige rammer og om livet. Men du taler jo også om tilknytningen der. Hvad tænker du omkring, det er sådan et tilbagevendende spørgsmål, hvordan kan vi tilbyde relationsarbejde og miljøterapeuter, som kommer og går? Mm. Altså hvordan kan... Ja, det kan vi ikke løse, tænker jeg, men hvad tænker du om det? Hvad tænker du om den der børneopvækst i institutioner, hvor mennesker kommer og går? Altså, jeg har snakket med mange tidligere børn og unge i forskningsøyemed om akkurat det spørsmålet. Ja. Og det de siger er at det er ikke så farligt, om folk kommer og går, så længe strukturen og reglene er de samme. Men hvis folk kommer og går og forandrer på reglene, ja, og kulturen hele tiden, ja, da blir det forvirrende. Så blir det forvirrende. Men det er jo et interessant spørsmål også i perspektiv, altså hva er det som er virksomt i miljøterapi? Der baserer jeg meg meget på en svensk kollega som heter Bengt Åke Armelius, som var professor i mange år i klinisk psykologi i Umeå i Nord-Sverige. Og han har gjort en studie på 25 svenske ungdomsinstitutioner. Det er tre ting som er virksomme. Så jeg har altså inspirert av han da, til å kalle det for organisasjonen som terapeut. Det første han sier er at det må en differensiering til. Altså, det finnes ikke en organisasjon som kan romme alle. Og så er det spørsmål om hva du tilbyr for terapi. Og så er det spørsmål om det han kaller for vårdkulturen eller for behandlingskulturen. Mm. Og det er et interessant spørsmål dette med differensiering, da, fordi at politisk sett så skal du jo helst ta alle. Yeah. Mens han sier jo da klart at du må differensiere, du må skaffe deg en kompetanse på noen spesielle. Mm. Det er de institusjoner som har det, som har gode resultater. Okay. Og så sier han jo også da at organisasjonen som skaper disse mulighetene gjennom kulturen, for eksempel. Og det er jo spennende, for der ligger jo begrensninger i organisasjonen, ikke nødvendigvis i børn og unge, altså. Ja, jeg synes. Men det med du sier om at folk kommer og går, nå har vi jo litt sånne ulike former for turnus, heter det på norsk, altså tiden du er sammen med dem. Noen har sånn medleverturnus, altså de bor sammen med dem i 4 døgn, og så har de 1 uke fri, og så... Vi gjorde en studie i Bergen på det der, på noe som heter CASA, som var en organisasjon for dårlig integrerte ungdommer. Der gikk personalet, tror jeg, 5 dager i turnus. Og da vi evaluerte det, så sa de etter den 3. dagen, så tar vi... bevisst avstand og reise hjem, selv om vi er her. Yeah. Yeah. Og da lavet vi om turnusen til 4 dager. Yeah. Og jeg tror det er det mennesket holder i en sånn, yeah, situasjon. Yeah. Men jeg tror det viktige er at man har samme struktur, altså, samme kultur, yeah, samme opplegg, yeah, som forskjellige mennesker går inn i, og så knytter barn og unge seg til ulike voksne. Yeah. Og den retten skal de ha til å knytte seg til den voksne som de synes er mest viktig å knytte seg til. Ja. Og mentalisering skriver du om? Ja, jeg synes det er et viktig perspektiv, og det har vært et veldig viktig tilskudd, fordi disse børnene, eller barna som jeg har jobbet med, da, som trenger miljøterapi, det er jo barn som mangler begreper eller ord for sitt indre. Og sånn sett er jo mentalisering altså en måte å hjelpe dem på. Fordi at man er nysgjerrig sammen med dem, man undrer seg, og så sier de, ja, det er ikke sånn, og så sier de, men jeg har ikke sagt at det er sånn, jeg lurer på om det er sånn. Og så lærer man dem å sette ord på sitt indre, og det finnes man har skrevet en bok om miljøterapi med traumatiserte barn,
Og de sier jo, to norske kvinner, de sier at når ungdommene får begrepet for sitt indre, så forsvinner symptomene. Og det sier jo noe om viktigheten av mentalisering. Plus at mentalisering jo også er et integrativt perspektiv. Jeg sier også i forordet til boken der at jeg representerer et integrativt perspektiv. Ja. Der man kan legge teorier ved siden av hverandre og forstå mer, altså. Enn å som, forelske seg i en teori. Mm. Så jeg synes mentalisering som baserer seg på neuropsykologisk forståelse, på tilknytningsforståelse, på tilknytningsteori, utviklingspsykologi og psykopatologi, ja, det er en helhet som gjør at ting henger sammen. Og sånn sett synes jeg at mentalisering og mentaliseringsbasert miljøterapi også er et viktig perspektiv på fremtiden, altså. Så det der, vi er nu, det er jo, at der ikke er blevet færre institutioner, men at vi skal blive bedre til at tale om, hvem har gavn af at være på institutionerne, men også at det den der, som jo nærmest er, det behøver det ikke at være, men det er jo nærmest en politisk holdning, at vi skal sætte mest ind først, og så kan vi skrue ned, gælder for nogle børn og unge, og det mentaliserings baseret stil, hvor man taler, har fokus på følelser og taler om, hvad der er fremtiden. At gå videre med det og blive bedre med det. Og så synes jeg også, at der er kommet et fokus på, at miljøterapi er terapi. Ja. Altså, som er den der døgnet rundt terapi, ja. Som vi også tænker, at måske skal kommer til at arbejde mere med, hvordan laver vi afgrænsning i den, ja. Altså... fordi du heller ikke kan du kan ikke forholde dig terapeutisk vågen 24 timer i døgnet. Og måske i virkeligheden ikke mere end 2 eller 3 døgn ad gangen. Nej. Og sådan, ikke? Så jeg tror også, at der bliver en fornyet snak om kontakt og grænser. Ja. Også ind i. Men lige nu er vi jo rigtig mange, der træner i at optræde mentaliserende, eller have en mentaliserende stil at være sammen på. Jeg synes, det er veldig spændende. Jeg tenker at noe av det som stimulerer miljøterapien fremover, det er neurologisk og neuropsykologisk forskning. Ja. Altså, jo mer man forstår hvordan samspill virker på hjernen, jo mer tenker man terapeutisk i måten å organisere på. Mm. Det finnes to norske kvinner som har redigert en bok om miljøterapi, og de sier jo at det viktige miljøterapi ikke nødvendigvis innledningsvis er den terapeutiske samtalen, men er det terapeutiske samværet. Og jeg tenker det er en veldig viktig formulering for disse barna som jeg har skrevet om, de dårlig integrerte barna som trenger institusjon. De har ikke begrepet for sitt indre, kan ikke gå individuell psykoterapi før langt ut i prosessen, men jeg er enig med deg at miljøterapi er terapi, er psykoterapi. Mm. Der de får arbeide med sine forestillinger og fantasier. Mm. Der de får arbeide med sine relasjonserfaringer. Der de blir tålt. Yeah. Fordi at det er en struktur som kan romme dem, altså. Okay, og det har du dette holding-begrepet til Winnicott. Yeah. Som er så sentralt i miljøterapi. Ja, yeah, og som jeg kom i tanke om for et stykke tid siden. Ja. Og tænkte, det der holding-begreb, kan vi stadig bruge. Yes. Ja. Så jeg har jo vært så lenge i dette feltet og sett miljøterapiens oppganger og nedganger, for å si det sånn. Men jeg er ikke lenger interessert i å diskutere om vi skal ha miljøterapi eller ikke. For det kommer vi til å ha i overskuelig fremtid. Jeg tenker utfordringen er jo å skape en miljøterapi som er god nok. Og som er hjelpsom for de barn og unge som trenger miljøterapi, altså. Ja. Og at miljøterapi er terapi, og sånn sett det motsatte av oppbevaring. Ja. Ja. Men mange institusjoner har oppbevart, og sånn sett løst den politiske oppgaven. Ja. Fjernet ubehagelige og vanskelige barn fra nærmiljø og familier.
Men de har jo ikke fått et tilbud til å arbeide med sin egen utvikling og forandring. Så jeg optimistisk fremover. Ja, ja. Og ser også at i Norge nå har det kommet 4-5 bøker om miljøterapi de siste 3-4 årene. Så jeg tenker at jo, feltet på vei opp igjen, og nå skal man også da forsøke å få i gang igjen en videreutdannelse i miljøterapi ved Regionsenteret for barn- og ungdomspsykiatri i Oslo. Så jeg optimistisk, ja. Og de barna forsvinner ikke, altså. Nei. De blir der. Så jeg tenker at skal man gi dem et anstendig tilbud, så må man utvikle miljøterapien. Og da tenker jeg, da blir mentaliseringstradisjonen med sin forståelse av tilknytning, nevropsykologiske problemer og psykopatologi en veldig sentral aktør. Jeg tror, du kom til å si noen meget fine, samlende, avsluttende ord her, Erik. Ja. Erik, kan du... Et emne, som opptager oss alle sammen også riktig meget, det er, hvordan vi kan inddrage familierne omkring de børn og unge, som er på de miljøterapeutiske institutioner. Hvilke kommentarer har du omkring det? Jeg synes, det er et viktig tema, fordi du kan aldri erstatte foreldrene. Og mitt syn på det er at foreldre til barn som på institusjon, de er ikke klienter eller pasienter, de er samarbeidspartnere. Så du må samarbeide med foreldrene, slik at de godkjenner institusjonsoppholdet, for eksempel. Det er jo veldig viktig for at barna skal kunne ta tak i sin oppgave og ikke leve i den lojalitetskonflikten hele tiden, altså. Så jeg tenker foreldrearbeid er viktig. Men jeg sier også noe i boken der som jeg har, som er meg maktpåliggende å si, og det er at man skal ha respekt for foreldres ressurser, men man skal også ha respekt for foreldres begrensninger. Ja, så man ikke setter dem i situasjoner som pinlige, og der de får bekreftet at de er tapere, altså. Men det er klart, familiearbeid og nettverksarbeid er helt avgjørende, så det er ikke noen motsetning, tenker jeg, mellom miljøterapi og familiearbeid. For meg er familiearbeid en del av miljøterapien, mens familieterapi, det er en egen terapiform. Ja. En egen oppgave og med egne roller. Ja. Til slutt vil jeg så bare, har du med å si, tilføye til det du lige sagde? Jeg kunne jo snakke med deg timesvis. Ja, det kunne vi også fortsette senere. Ja. Ja. Ja, jeg vil bare si takk for initiativet. Ja, tusen takk fordi du kom og hadde samtale i Vilde Sult med meg og med, til alle dem som interesserer seg meget for å høre hva du har å si. Så tusen takk. Takk skal du ha. Takk for i dag. Takk.